Den første visa jeg skrev, vet du hva det var? Kjærlighetsvise, tenker jeg. Nei, det var ikke kjærlighetsvise. Nei, ja, men jeg var liksom så bitter. Jeg hadde vel fått så mye motgang og så mye nei, gjorde jeg sånn. Så jeg trodde i hvert fall at jeg forstod livet veldig godt. Mye bedre enn jeg gjør nå. Da så skrev jeg Peppersvennvis. Det var bare litt av 20 år, tror jeg. Jeg borde kanskje synge litt om jenter jeg har møtt. Om jinter som har festet seg og jinter som har fløtt. Men hjertet mitt har skofte som hjerter gjør så ofte. Og det å møte jinter er av noe enn gjør støtt. Jeg møtte mange jinter som nå er langt alei. Og mange har jeg nare og mange nare meg. Nå går jeg her alene og tenker litt og mene. Men om jeg tenker riktig, det blir en sak for seg. Jeg tenker meg en stega med mange, mange trinn. Der gifte gæren ungdom skal finne maken sin. Så finn du den du mener er den eneste og ene. Og syns at hus står jevnhøgt med steg av plassen din. Så kjem det rare verset som jeg nesten ikke kan. For alle har sin stega i sin egen tankes land. Og om du sjøl på stegan din står jinta jevnhøgt trinn ved trinn. Står jinta på sin egen ved himmerikes grind. Så møtte du ei jinte du sjøl var litt for god. Det var forstutt ved jorda på stegan der hun sto. Du tenkte det får vara og lette jinta fara. For sjøl så rei du lystelig på regnbågens bro. Og jinter og hjertet mitt for dekk. Nå går jeg her som Peppersvenn og danser litt og drekk. Og ruller over regnet, har det best alene. Det er den gamle visa for den som ingen fikk. Har du sunget på dialekt noen gang forresten? Ja, det har jeg. Skjæråsen.